Vi et hav av muligheter. Men vi må ta vare på de aller viktigste ressursene våre. Ombord på seilskuta Christian Radich for ungdom fra 16 til 26 år. Seile på tokt for å oppleve mestring og samhold gjennom Windjammer-programmet. Og de får lære om utfordringene og mulighetene som i havet rundt oss. Kjære. Hvis du hjemme oss, så må jeg si at det et pittelite styrhus tatt fra en gammel valbåt, som en gang var et militærskip som ble kappet og puttet på et lite skjær. Så det ikke sjans for, altså det bare noe, det kanskje plass til fem mennesker inni der, så det kommer til å være mye ute. Har du kontroll på seilene, eller? Ja, veldig bra kontroll på seilene. Hva med tauene? Ja, vi hadde bra kontroll på det, men ikke nå lenger. Vi deler av våre erfaringer og engasjement for å løse noen av de aller viktigste utfordringene vi har. Hvordan skal vi ta bedre vare på livet i havet? Og hvordan bruker vi ressursene våre der de teller aller mest? Ved å koble mennesker med hav, fra lærlinger til ledere, vil vi utforske hvordan vi kan ta vare på havet, som blant annet forsyner oss med mat, medisiner, energi, transport og alt dette innenfor havets egen tålegrense. Og de aller viktigste kreftene vi har, de som ser utfordringene med nye øyne, de som har andre erfaringer og som finner overraskende løsninger på de gamle problemene. De som bare hopper uti, tør å prøve noe nytt, dykker dypt, utforsker, ser langt, og som deler det de lærer med oss andre. Nå, folkens, dere skal høre på heftig musikk. Jeg har vært her 5 minutter, men jeg gleder meg mye. Jeg vet ikke, jeg spent. Jeg koser meg. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Det mye følelser som kommer opp. Du ser sikkert i smilet. Jeg tror vannet kaldt. Hva skjer? Vil du suppe eller drikke? Alt mulig. Alt mulig. Læring kan skje hvor som helst. På en seilskute, eller på et skjær, eller under vann. Læring kan noen ganger gjøre vondt, men det kan også være veldig, veldig gøy. Vi vil skape verdens største klasserom, og vi vil kalle det Campus Ocean. Sammen vi en sjøgressbevegelse. Da det ingen grenser for hva vi kan løse. For vi et hav av muligheter. Hei!